Han var på kamera. Hvilken vei kommer du til å ta? Mot oss nå. Ok, da går jeg litt bakover. Plutselig kommer det fly andre. Alle veier. Plutselig er det ingen som vil være venner med Simen lenger. Alle bare går vekk. Lenger og lenger bak. Ja, det er, nå er det jo fint å få her da. Ja, dritbra. Vi har den i action. Give it some gates. Det går smekke bra det. Ja, på sånn stabilisation. Ja. Da blir jeg stabil. Ja, så da blir du stabil. Etterpå er det meg da, kommer jeg til å stå der. Here goes nothing. Ja. Et svært fly, ass. Det er litt sånn typisk fuel-fly da, nitro, at det er sånn treig respons. Hvor skal smoker det da? Ja, det er jo sikkert. Men det er litt treigere, så er det fyrtaktig. Den der bad boyen min er jo... Putter den ta to sekunder liksom. Så har du så her tre cylindre, alla stjernemotor. Du skal ikke hva jeg heter, men synssykt. Man har jo færre mistet meg. Ja. Jeg står bare og kikker på. Det er jo fint det, Simen. Ja, det her går bra. Hæ? Kanskje komme litt hjem. Det kan være greit, ja. Så det er sånn fløy godt da. Jeg gjør det. Den fyr. Den har gått sig i seg. Har den gått, eller? Nei. Det er noe sånt. Det er bare å fly opp penger. Det er ikke livet mye da. Det er en dyr hobby. Det er sånn du må tenke. Jeg kjenner jeg får litt nerver selv det her nå. Nei. Faen, jeg mistet en. Skal du lande nå, eller? Jeg går hvertfall inn på noen landingsgrunner. Ja. Jeg vil ta det til å gå nærmere. Jeg vil ha gått bort til skiltet, Simon. Ja, har du sett for en landing? Herregud! Åh, som i boka. Ja, det blir ikke bedre, ass. Det var faen meg på halvmeter på toppen av kanten der, liksom. Nå er han sliten. Fy faen, det var ding. Må se på handa di. Må se på lanken din. Han er litt nervøs.